Hva gjør du vanligvis om morgenen? Hva gjør du vanligvis om morgenen? Hva gjør du vanligvis om morgenen? Bor du i by eller på landet? Bor du i by eller på landet? Bor du i by eller på landet? Hva er favorittaktiviteten din på fritiden? Hva er favorittaktiviteten din på fritiden? Hva er favorittaktiviteten din på fritiden? Jobber du hjemmefra eller på kontoret? Jobber du hjemmefra eller på kontoret? Jobber du hjemmefra eller på kontoret? Hva liker du å gjøre i helgene? Hva liker du å gjøre i helgene? Hva liker du å gjøre i helgene? Hvor mange timer sover du vanligvis? Hvor mange timer sover du vanligvis? Hvor mange timer sover du vanligvis? Bruker du mye tid utendørs? Bruker du mye tid utendørs? Bruker du mye tid utendørs? Hva er den viktigste delen av hverdagen din? Hva er den viktigste delen av hverdagen din? Hva er den viktigste delen av hverdagen din? Liker du å stå opp tidlig? Liker du å stå opp tidlig? Liker du å stå opp tidlig? Har du noen kjæledyr? Har du noen kjæledyr? Har du noen kjæledyr? Hva er din favorittårstid? Hva er din favorittårstid? Hva er din favorittårstid? Er du glad i å gå på tur i skogen? Er du glad i å gå på tur i skogen? Er du glad i å gå på tur i skogen? Hva er yndlingsretten din? Hva er yndlingsretten din? Hva er yndlingsretten din? Drikker du mye kaffe eller te? Drikker du mye kaffe eller te? Drikker du mye kaffe eller te? Liker du å lage mat hjemme? Liker du å lage mat hjemme? Liker du å lage mat hjemme? Spiser du frokost hver dag? Spiser du frokost hver dag? Spiser du frokost hver dag? Er du vegetarianer? Er du vegetarianer? Er du vegetarianer? Hva er ditt yndlingsbrød? Hva er ditt yndlingsbrød? Hva er ditt yndlingsbrød? Liker du sjømat? Liker du sjømat? Liker du sjømat? Hva er typisk norsk mat for deg? Hva er typisk norsk mat for deg? Hva er typisk norsk mat for deg? Spiser du middag tidlig eller sent? Spiser du middag tidlig eller sent? Spiser du middag tidlig eller sent? Hva er din favorittdrikke om vinteren? Hva er din favorittdrikke om vinteren? Hva er din favorittdrikke om vinteren? Har du et yndlingsfjell? Har du et yndlingsfjell? Har du et yndlingsfjell? Er du glad i å se nordlyset? Er du glad i å se nordlyset? Er du glad i å se nordlyset? Bader du i havet om sommeren? Bader du i havet om sommeren? Bader du i havet om sommeren? Hva synes du om mørketiden? Hva synes du om mørketiden? Hva synes du om mørketiden? Liker du å se på fugler i naturen? Liker du å se på fugler i naturen? Liker du å se på fugler i naturen? Har du sett en elg i naturen? Har du sett en elg i naturen? Har du sett en elg i naturen? Er fjordene viktige for deg? Er fjordene viktige for deg? Er fjordene viktige for deg? Hva er det fineste du har sett i norsk natur? Hva er det fineste du har sett i norsk natur? Hva er det fineste du har sett i norsk natur? Går du på ski om vinteren? Går du på ski om vinteren? Går du på ski om vinteren? Liker du å fiske? Liker du å fiske? Liker du å fiske? Har du noen gang padlet kano? Har du noen gang padlet kano? Har du noen gang padlet kano? Liker du å sykle i naturen? Liker du å sykle i naturen? Liker du å sykle i naturen? Hva tar du med på tur? Hva tar du med på tur? Hva tar du med på tur? Hva er din favoritt-tursti?
Hva er din favoritt-tursti? Hva er din favoritt-tursti? Er du redd for å sove i telt? Er du redd for å sove i telt? Er du redd for å sove i telt? Har du noen gang vært på villmarkscamping? Har du noen gang vært på villmarkscamping? Har du noen gang vært på villmarkscamping? Bruker du mye tid ved sjøen? Bruker du mye tid ved sjøen? Bruker du mye tid ved sjøen? Bruker du solkrem om sommeren? Bruker du solkrem om sommeren? Bruker du solkrem om sommeren? Er det mye vind der du bor? Er det mye vind der du bor? Er det mye vind der du bor? Har du venner som bor i andre land? Har du venner som bor i andre land? Har du venner som bor i andre land? Liker du å feire nasjonaldagen? Liker du å feire nasjonaldagen? Liker du å feire nasjonaldagen? Tilbringer du mye tid med familien? Tilbringer du mye tid med familien? Tilbringer du mye tid med familien? Hva gjør dere på familiesamlinger? Hva gjør dere på familiesamlinger? Hva gjør dere på familiesamlinger? Har du mange nære venner? Har du mange nære venner? Har du mange nære venner? Liker du store eller små fester? Liker du store eller små fester? Liker du store eller små fester? Snakker du dialekt? Snakker du dialekt? Snakker du dialekt? Hva er typiske norske tradisjoner for deg? Hva er typiske norske tradisjoner for deg? Hva er typiske norske tradisjoner for deg? Er du med i noen lag eller klubber? Er du med i noen lag eller klubber? Er du med i noen lag eller klubber? Hva gjør du for å hjelpe naboene dine? Hva gjør du for å hjelpe naboene dine? Hva gjør du for å hjelpe naboene dine? Bor du i hus eller leilighet? Bor du i hus eller leilighet? Bor du i hus eller leilighet? Har du en hage hjemme? Har du en hage hjemme? Har du en hage hjemme? Hva er din favorittdel av hjemmet? Hva er din favorittdel av hjemmet? Hva er din favorittdel av hjemmet? Liker du å pusse opp hjemmet? Liker du å pusse opp hjemmet? Liker du å pusse opp hjemmet? Har du en hytte på fjellet eller ved sjøen? Har du en hytte på fjellet eller ved sjøen? Har du en hytte på fjellet eller ved sjøen? Bruker du mye tid på hytta? Bruker du mye tid på hytta? Bruker du mye tid på hytta? Hva gjør du for å holde hjemmet varmt om vinteren? Hva gjør du for å holde hjemmet varmt om vinteren? Hva gjør du for å holde hjemmet varmt om vinteren? Har du peis hjemme? Har du peis hjemme? Har du peis hjemme? Planter du blomster eller grønnsaker hjemme? Planter du blomster eller grønnsaker hjemme? Planter du blomster eller grønnsaker hjemme? Hva er den koseligste plassen i hjemmet ditt? Hva er den koseligste plassen i hjemmet ditt? Hva er den koseligste plassen i hjemmet ditt? Har du reist til mange land? Har du reist til mange land? Har du reist til mange land? Hva er drømmereisemålet ditt? Hva er drømmereisemålet ditt? Hva er drømmereisemålet ditt? Foretrekker du å reise alene eller med noen? Foretrekker du å reise alene eller med noen? Foretrekker du å reise alene eller med noen?
Har du noen gang sett midnattssolen? Har du noen gang sett midnattssolen? Har du noen gang sett midnattssolen? Liker du å reise til varme eller kalde land? Liker du å reise til varme eller kalde land? Liker du å reise til varme eller kalde land? Reiser du mye innenlands? Reiser du mye innenlands? Reiser du mye innenlands?